eneste driten som lå i gulvet her var avbrekte pegger fra golf. Og så har vi vært på hopptur. Og så er det brekte pegger over hele bilen. Ta bort. Faen, altså. Da blir det litt feil. Ja, jeg skjønner. En hånds fluestang, så kaster du det. Ja, for det er det jeg er vant til, vet du. Jeg fikk med to hånds. Da, hvis du skal ha digert fisk, så må du ha digert da. Ja, skjønner jeg. Det sier seg jo selv, det. Nå heller jeg på å sa noe som ikke skulle vært på TV. Ja, nei, jeg tenkte, jeg ventet egentlig på noe der, ja, men så tenkte jeg det. Ja. Hva er slampebøtta di, doktor? Det er askebegret mitt. Spesielt. I lysgården. Så du røyker, altså? Som en svamp. Hvordan gjør det seg i toppidretten, da? Det gjør seg jævlig bra. For det roer nervom når du står og smører ski, så får du tatt deg en prins da, så er det skikkelig bra. Så du røyker for hele laget, du da? Jeg røyker for mye mer enn laget, hele verdenscupen. Jeg har fått fisk, faen. I fjor fikk jeg på over 12. 12,2, og den står i avisa, for der har jeg fått premie.